Denne videoen skal handle om at mange mennesker blir fysisk dårlige av å bo i nærheten av vindkraftanlegg. Jeg skal fortelle om en rapport som kom rett før nyttår, og den avdekker omfattende helseplage blant beboere i nærheten av vindkraftverket Tysvær kommune i Rogaland. Rapporten fokuserer på virkningen av vindkraftanlegget på lokalbefolkningens helse. Den viser for eksempel at 40% av de fastboende ønsker å flytte fra området. Rapporten dokumenterer at støy og andre virkninger fra vindturbiner påvirker menneskets helse og livskvalitet på en alvorlig måte. Ser vi på de fastboende i rapporten, 47% av dem plaget av støy fra vindturbinene. Søvnproblem også utbredt. Tilsammen 32%, 1 av 3, oppgir at de har problem med å sove ukentlig eller oftere på grunn av støy fra vindturbiner. Sammenlignet med de som har søvnplage på landsbasis, det mer vanlig blant beboere i Tysvær og er ofte plaget av dette. Det opinion som på oppdrag fra Tysvær kommune har kartlagt helseulempe blant beboere nær vindkraftanlegget i Tysvær. Kartleggingen har blitt gjennomført som en kvantitativ spørreundersøkelse og oppfølgende dybdeintervju. Innsikten fra dybdeintervjuet viser at støyen i stor grad påvirker livet til de berørte, både i form av generell irritasjon, men også en forverring i helsesituasjonen. Totalt så sier 31% at vindturbinene påvirker helsetilstanden deres. Ulempen så store at mange altså ønsker å flytte fra heimene sine. Hvis vi regner med både fastboende og deltidsboende som hyttefolk, så går ikke dette flyttetallet særlig ned. Hele 37% har et ønske om å flytte fra eiendommen eller selge, hvis det hadde hatt mulighet. Dette her alarmerende og drøye tall. Informantene rapporterer at turbinstøyen oppleves uforutsigbar. Man vet aldri når den kommer, hvor lenge den vil vare, og hvordan det vil oppleves denne gangen. Og her nok en sitat fra det informantene forteller i undersøkelsen, og det forskjellige personer som sier dette. Det føles som at det rister. Jeg kan sitte i sofaen og kjenne at det durer og kan kjenne vibrasjon i gulvet og på kjøkkenet. Når det på det verste, reiser jeg vekk. Konsentrasjonen går ned og husken går ned. Det blir forsterket på grunn av støyen. Det påvirker mer enn jeg vil. Når det gjelder forskjellene mellom beboerne og innbyggere i sammenlignbare kommuner i Norge, så viser rapporten at det mer søvnproblem, muskulære smerte og hodepine migrene for de som bor i nærheten av vindturbinene, enn andre plasser. En informant sier rapporten: «Sykdommene mine forverret. Jeg avhengig av søvn og avslapping. Jeg går på mer medisiner enn jeg trenger.» En annen informant påpeker at det i perioder vanskelig å bedrive aktiviteter utendørs, som i hagen eller på gården, fordi turbinstøyen blir for høy og plagsom. Hobbyer og sysler man tidligere har likt å gjennomføre, blir nå noe man nødt til å gjøre, heller enn noe som hyggelig og avslappende. En annen person forteller: «Av og til kan jeg ikke være ute, fordi det så kraftig lyd ute. Blir fort sliten. Da må jeg inn, men det hjelper ikke alltid.» Og dette sterke ord. Tenk å ha det sånn i og rundt din egen heim. Rapporten viser tydelig at folkehelse må tas på større alvor når planer om vindkraft blir behandlet. For sånn som dette går det ikke an å behandle folk. Med i Motvind Norge forventer at Tysvær kommune tar tak i dette her snarast, og at det sammen med de som berørt kommer konkrete tiltak for å bedre livssituasjonen til innbyggerne sine. Vil du støtte arbeidet til Motvind Norge, så sett med stor pris på om du vil bli medlem. Link finner du under her. Takk for at du så på.